Alltid I messen så det noen som kommer opp her og leser fra Bibelen. Høres det ut som, kan du si noe om det? Ja, vi skal alltid høre fra Bibelen I messen. Da kan man for eksempel på en katekesemesse, så kan presten velge noen lette tekster som passer med temaer for barna. Og på søndagene så det tekster som kirken har bestemt at presten skal bruke. Da leser vi de forskjellige tekstene, og da kan også barn være med og lese, ikke sant? Så vi hjelper til. Og så det presten som leser evangeliet, og så pleier presten å holde en preken. Han forklarer egentlig, kan han forklare tekstene for barna. Hver gang før vi skal høre evangeliet, så synger vi, og så reiser vi oss. Ja. Hvorfor gjør vi bare det for evangeliet? Det evangeliet som den viktigste teksten I messen. Og da synger vi et ord på, eller sier et ord på hebraisk, som alle kan. Halleluja. Okay. Og alle kan også ordet amen, som også et hebraisk ord. Amen betyr, ja det sant. Og halleluja betyr, la oss prise Gud. Så det gjør vi for halleluja, og så reiser vi, som du sa, for de andre tekstene, da sitter vi bare og hører, men evangeliet ekstra viktig og tydelig, så da reiser vi oss I respekt for evangeliet, mens det leses. I sted så sa du at vi kommer for å motta nattverden og feire eukaristien, men hva det egentlig? Nattverd betyr egentlig kveldsmat. Fordi at Jesus feiret dette måltidet med de 12 apostlene første gang. Det var kvelden før han døde, det var skjær torsdag kveld. Derfor det ordet nattverd, og eukaristi, det betyr egentlig takk, takkebønn. Så det den mest høytidelige tingen som skjer I messen på alteret. Det kaller vi eukaristi, eller nattverd. Og når presten har gjort det viktigste og bedt bønnene og så videre, så spiser han og drikker. Så kommer de frem og mottar den hellige kommunion. Så de tre tingene henger sammen, at hverdagskristi og kommunion henger sammen. Kan man si at hver gang vi I messen, så gjenskaper vi på en måte det som skjedde på kjærtorsdag? Ja. Messen... Da det presten som sier det som Jesus sa denne kvelden med sammen med apostlene. Da sa Jesus, dette mitt legeme, altså min kropp. Og dette mitt blod, og dette samme sier presten, og da skjer det samme, at dette blir forandret, blir fra vanlig brød til å bli Jesu kropp, og fra vanlig vin til å bli Jesu blod. Så det det som skjer når vi feirer eukaristi. Ja, så etter at vi har hørt tekster fra Bibelen, så snakker presten, ikke sant, hva det du sa, at han prøver å forklare litt det vi har hørt om, Og så kommer det noen fra menigheten, og så ber vi. Så vi ber forbønner, og vi sier trosbekjennelsen, vi sier at ja, vi tror. Men så går presten til alteret. Og hva det som skjer her? Det da vi begynner å... Ja, det da selve eukaristien begynner. Først det noen som hjelper presten, det pleier være enten barn eller ungdommer, som gir presten da brød og vin og vann. Forskjellige ting, altså vasker presten hendene. Så I messen det alltid noen som pleier å hjelpe presten med disse forskjellige tingene. Da. Når han forbereder måltidet eller offeret. For dette både et offer som vi bærer ofte frem til Gud. Jesus han blir offret seg selv på korset for oss, gitt seg selv for oss. Det gjenskaper vi da I messen. Og så det samme som skjedde, dette måltidet som skjedde, det blir også skapt på nytt, og det skjer på nytt når vi feirer messen, eukaristi. Ja, så det et spesielt øyeblikk hvor presten tar opp brødet og koppen, og gjerne da, hvis det veldig mange I kirken, og det mange ministranter, de som hjelper, så det ringer som med bjeller, og det masse røkelse. Hvorfor det så høytidlig? Hvorfor det så mye som skjer akkurat når du gjør det? Presten løfter opp for å vise når dette viktigste akkurat har skjedd. For han sier at dette mitt legeme, dette min kropp. Og så blir brød forvandlet til å bli Jesu kropp. Og akkurat når det har skjedd, så løfter presten opp og viser det. Og det veldig høytidlig, da kneler alle I benken, og så ringer han inn med klokker og røkelse, og hvis det mye sånt. Og så litt etterpå, rett etterpå, så tar presten den koppen som heter en kalk med vin,
Og så sier han blant annet, dette er mitt blod. Og da blir altså vinet forvandlet til Jesu blod, så løfter presten opp så de ser. Så det at presten løfter opp, det er fordi å vise, nå har det skjedd, det er kjempeviktig, mystisk nesten, et under som har skjedd, og så viser han det de to gangene. Derfor. Så da er brød og vin gjort om til Kristi legeme og blod, Kristi kropp og blod, og så skal alle sammen komme opp og få motta og motta kommunion. Hva er det som skjer med dem? Dette måltidet som vi har feiret, det avsluttes på en måte med at presten spiser og drikker først. Og så kan alle som er til stede i kirken, de kan komme frem og også motta. Noen ganger kan man også få drikke av kalken. Det er ikke så veldig vanlig, men det mest vanlige er at alle som er forberedt og er klar, at de kommer frem og mottar med kommunion. Og da er det en liten hostie presten deler. Enten i hånden eller i munnen, så sier han Kristi legeme, og så svarer man amen, så spiser man. Jeg tenker hvis jeg skal få Jesus på besøk hos meg, så vil jeg ha ryddet litt på rommet litt mitt, ja. Så da jeg forbereder seg og skrifte. Barnet skal skrifte før sin første kommer, det første gang du skrifter, og så skal man også skrifte senere hvis man gjør noe alvorlig galt. Tusen takk for at jeg fikk komme, ja. At jeg fikk stilt spørsmål om messen. Hyggelig å treffe deg, Katarina. I like måte, fatter. Takk skal du ha.